Damer og herrer, vi ankommer straks Havøysund, og her i Havøysund så har vi et opphold fram til 8:15. På vegne av kapteinen og hans besetning så takker vi avstigende passasjerer på turen og ønsker velkommen tilbake ved en senere anledning. Ladies and gentlemen, we are soon arriving in Havøysund, and we will have a stay here.
gesagt, da sind alles drauf.